Veldig fint å se dere, og spesielt dere som er nye her, er varmt velkommen. Og det er jo muligheter for at du får høre noe i kveld som du ikke har hørt før. Ser ikke bort fra det. Ja. Skal lese fra Johannes evangeliet, det 14. kapittel, og de første fire versene der. Og for dere som er vant til å være på sånne møter, så kanskje dere allerede aner litt om hva som jeg skal forkynne. Jeg taler om himmelen. Johannes 14, fra vers 1 i Jesu navn. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg da sagt dere at jeg går og vil gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått og gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, så dere skal være der jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Amen. Så langt jeg ser det, så er dette det eneste stedet i evangeliene hvor Jesus taler om menighetens bortrykkelse til himmelen. For alle andre steder hvor Jesus taler om sitt komme, så taler han om sitt synlige komme. Og det er ikke bortrykkelsen av menigheten. Det er sånn at vi mennesker, vi er evighetsvandrere. Vi er skapt i den treenige Guds bilde, det er selv å være en treenighet. Mennesket er ånd, sjel og legeme. Og det står i Forkynneren, det tredje kapittel og vers 11, alt skapte han vakkert i sin tid, også evigheten har han lagt i menneskenes hjerter. Det innebærer for alle mennesker at graven ikke er det siste. Det finnes en strandbredd på den andre siden av dødens flod. Og der tiden slutter, begynner evigheten. Det er noen som mener at når vi dør, så er det en slutt på alt. Faktisk en utslettelse. Men utslettelse og tilintetgjørelse er ikke et naturlig ønske for noen. Å leve bestandig, det har vært menneskets lengsel helt siden Edens hage. Alvoret ligger i at livet har to utganger og to steder å tilbringe evigheten, himmelen eller helvete. Og det stedet, det bestemmes her i tiden. Det er hos oss avgjørelsen skjer. Jesus sier i Markus evangeliet 2, han sier, menneskesønnen har makt på jorden til å tilgi synder. Når jordelivet er over, så kan ikke engang Jesus tilgi synder. Da er alle muligheter til det forbi. Og fordi at det er to utganger på døden, så er det også to oppstandelser. Det er en oppstandelse for de som har tatt imot Jesus, og det er en oppstandelse for dem som ikke har gjort det. De frelste vil oppstå til evig liv. De ufrelste vil oppstå til evig dom og evig avsky. Til og med i Daniels bok så kan vi lese om det. I Daniels bok 12 og vers 2. Der står det først beskrevet om den store trengsel som kommer over jorden og menigheten er hentet hjem. Og så står det i det andre verset, mange av dem som sover i jorden skal våkne, noen til evig liv, andre til spott og evig avsky. Og Jesus, han er veldig klar på det, at det er to oppstandelser, og det er to utganger på livet. Han sier i Johannes 5, vers 24, så sier han det sånn, sannelig, sannelig, jeg sier dere, den som hører mitt ord og tror på ham som har sendt meg, har evig liv,
og kommer ikke for dommen, men gått over fra døden til livet. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, den time kommer, ja, den nå, da de døde skal høre Guds sønns røst, og de som hører skal leve. For slik far har liv i seg selv, har han også gitt sønnen å ha liv i seg selv. Og han har gitt ham myndighet til å holde dom, fordi han menneskesønnen. Undre dere ikke over dette, for den tiden kommer da alle som i gravene skal høre hans røst. Men det en veldig distanse imellom de to oppstandelsene. Det i hvert fall et tidsrom på over 1000 år. For imellom de frelstes oppstandelse og de ufrelstes oppstandelse, så kommer Jesus til å være konge på jorda i 1000 år. Så den oppfatningen at det en dommedag, hvor alle mennesker skal dømme samtidig, fullstendig feil. La meg da si litt om himmelen. Det noen som sier, ja, vi vet jo ingenting om himmelen. Å jo da. Bare spiss ørene. For det første så himmelen en virkelighet. Det ikke bare en skjønn drøm som vi kristne trøster oss selv og andre med i en tårefylt verden. Men denne tro bygd på Guds åpenbaringens faste grunn. Gud har sagt at det finnes en himmel. Det var fra den Jesus kom. Han ble sendt fra himmelen. Det står om Adam og om Jesus Kristus i 1. Korinterbrev 15. Så står det, det første menneske, altså den første Adam, var fra jorden og dannet av jord. Det annet menneske, den siste Adam Kristus, fra himmelen. Det også sånn at Jesus som ble født i Betlehem for 2000 år siden, han har en fortid. Han har en tilværelse fra evighet av. Han Guds sønn fra evighet av. Og det det som Johannes evangeliet innleder med. Der har vi ifra det første verset. I begynnelsen var ordet. Og begynnelsen det var før alt ble skapt. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt blitt til ved ham, uten ham ikke noe blitt til. Og det som ble til i ham var liv. Altså, han var i begynnelsen hos Gud. Alt blitt til ved ham, og uten ham ikke noe blitt til av det som ble til. Det står faktisk litt om den tilværelse Jesus som Guds sønn hadde i evigheten, før han ble menneske, i ordspråkene, det 8. kapittel, så står det i vers 23. Herren bar meg fram som sitt første verk, før hans gjerninger i fjerne tider. Fra eldgammel tid ble jeg formet, i begynnelsen, før jorden ble til. Jeg ble født da dypene ikke fantes, og de vannrike kildene ikke var til. Før fjellene var satt på plass, før høydene ble jeg født. Han hadde ennå ikke laget jorden og marken og landjordens første støvkorn. Jeg var der da han grunnfestet himmelen, og risset opp himmelranden over dypet, da han ga kraft til skyene der oppe, og kildene i dypet fikk styrke. Da han satte grense for havet, så vannet stanset der han befalte, da han risset opp jordens grunnvoller. Jeg var byggmester hos ham. Jeg var til glede for ham dag etter dag, og lekte stadig for hans ansikt. Nå dette det står om visdommen her, men det jo Kristus som den. Og derfor så når Jesus taler her i Johannes 14, så kaller han himmelen for min fars hus. Kan godt si det hjemmet mitt hos far. Og derfor så kjenner han himmelen. Det sånn at vi mennesker, vi må ha en åpenbaring fra Gud for å ane hva himmelen innebærer. Men det står i 1. Korinterbrev, det 2. kapittel, så står det,
i det 14. verset, slik menneskene er i seg selv, tar de ikke imot det som hører Guds ånd til. Det er en dårskap for dem, og de kan ikke fatte det, for det kan bedømmes bare på åndelig vis. Men det menneske som har ånden kan dømme om alt, og selv kan han ikke bedømmes av noen. Og det jeg vet om himmelen, det er til dels det som står i Guds ord, og så er det det som den hellige ånd har gitt lys og åpenbaring over utifra Guds ord. Derfor så kan vi tro det Gud har skrevet, og de som tror, de får også se en hel del. Det står i Bibelen, og det gjelder jo dette med den åpenbaring vi kan ha om himmelen. Det står i 1. Korinterbrev 13, vers 12, at vi forstår stykkevis og ser som i et speil noe gåtefullt. Men det betyr ikke at ikke vi kan vite noe om himmelen. Den er en virkelighet. Den er minst like virkelig som den jorda vi bor på nå. Det andre jeg vil si om himmelen, det er at himmelen er et underfullt sted. Det er noen som har hevdet at de kristnes bilde av himmelen virker kjedelig. Da røper de små tanker om himmelen og universets skaper. Tenk hvilket mangfold og et aktivt liv og skjønnhet som Gud har vist oss ved sitt skaperverk. Og skaperverket er preget av syndefallet. Den verden vi har i dag, den er ikke fullkommen. Den har opplevet et syndefall som har preget den. Men allikevel synes vi her er det et mangfold, et aktivt liv, en skjønnhet. Hvordan vil ikke da himmelen være? Den frie og djevelfrie himmel vil være preget av mangfold, av aktivt liv og av skjønnhet. Så hvis du har et bilde av himmelen, at der skal vi sveve omkring i hvite lakner, så glem det. Glem det. Og Bibelen taler også om at vi venter etter hans løfter en ny himmel og en ny jord, hvor rettferdighet bor. Når Jesus taler her til disiplene sine om himmelen, så sier han ikke bare at himmelen er en tilstand, men han sier klart og tydelig at himmelen er et sted. Det finnes et sted som heter himmelen, og den er meget rommelig. Og det er også en by i det landet. Vi kan godt si det sånn, himmelen er et land, og himmelen har en by. I Johannes 14,2 sier Jesus, i min fars hus er det mange rom. Så konkret, på engelsk så står det many mansions, altså mange leiligheter, om du vil. Det er på dette stedet Jesus er nå, i sitt virkelige oppstandelseslegeme. For når Jesus sto opp ifra de døde, så fikk han jo et nytt legeme. Og skal du fungere med et legeme, så må du være et sted. Og det er Jesus. Og det stedet er himmelen. Han har gått foran, og vi skal komme etterpå til det samme sted. Og hvis vi leser beskrivelsen av himmelens hovedstad, som kalles for den nye stad Jerusalem, så blir det et arkitektonisk mesterverk. Så sier du det at kanskje tror du virkelig bokstavlig talt på det nye Jerusalem? At det er sånn som det er beskrevet? Ja, det gjør jeg. Absolutt. Jeg har ikke grunn til noe annet. Og denne byen, den er altså, du kan måle den om du vil, den er 2304 kilometer lang, og den er 2304 kilometer bred, og så er den 2304 kilometer høy. Så den er altså en kube, du kan regne ut rominnholdet, kubikkinnholdet om du vil. Den er på 5.308.416 kvadratkilometer. Anselig størrelse det. Du skjønner, noen som tror det at det skal bare være noen få i himmelen, så derfor er det et lite sted for noen veldig få. Men det er det ikke.
Det er et veldig stort sted for veldig mange. Og en har sagt det at hvis du tok denne staden, spesielt da med tanke på høyden, 2304 kilometer høy, så ville du, om du innredet den med 30 etasjer som mellomrom, så ville du uten problemer få plass til alle mennesker ifra alle tidsaldre. Og det er ikke mindre imponerende når det står at byggematerialene, det er gull, det er jaspis, en mur av jaspis og edelstener, bare muren rundt staden, den er 66 meter høy. Det er sånn at hvis du satte staden ned på Europa, så ville den dekke 60% av Europas grunnflate. Og portene, de er lavet av perler. Tror du det, sier du? Ja, det gjør jeg. Det er ikke bare en liten sang som vi synger, han skal åpne eller har åpnet perleporten, men det er en virkelighet. Jeg skal gå inn gjennom de en dag. Gjerne sammen med deg. Og det står også at livsens eld renner gjennom byen, og vi finner der livsens tre. Det er også en helt unik by med en unik bygningsmasse. Og det er Jesus som har spesialdesignet boenheter for hver og en av Guds barn. Han sier, jeg går bort for å gjøre i stand et sted med mange leiligheter, en for deg og en for meg. Og det blir vårt evige hjem. Her har Gud og lammet sin trone. Det kommer til å være universets sentrum. Og fra det stedet så vil Jesu Kristi menighet regjere med Kristus. Og det er ingen uvirkelig fantasiverden. Og det er jo sånn da at hvis himmelen er et virkelig sted, det er snakk altså om en stor by, en kubus som er 2300 kilometer lang og bred og høy, skal vi være der, så trenger vi et virkelig legeme. Og de frelste som er døde i troen på Jesus, de nyter nå en forsmak på det. De er i paradiset. Der hvor Jesus sa til røveren på korset, i dag skal du være med meg til paradis. Og Paulus han sier at paradiset er i den tredje himmel. Det er noen som opererer med syv himler. Det holder med tre for meg. Det holder veldig lenge med tre. Kommer jeg til den tredje himmel, så behøver jeg ikke fire til. For da er jeg der hvor Jesus er, der hvor Gud er. De som døde i troen på Kristus, de har nå en forsmak på denne tilværelsen. De mangler ikke noe, men de mangler én ting. De har ikke fått sine permanente herlighetslegemer. For det vil de få samtidig med oss. Det står i Filipperbrevet, la meg få lese litt om det. Så står det i Filipperbrevet, det tredje kapittel, og det 20. verset, så står det, «Men vi har vår borgerrett i himmelen, og derfra venter vi frelseren Herren Jesus Kristus. Han skal forvandle vårt skrøpelige kropp og gjøre den lik den kroppen han selv har i herligheten, for han har makt til å underlegge seg alt.» Det er det som er det frelste, de frelstes håp. Det er at Kristus, når han kommer igjen, så vil han la de frelste få oppleve og få nye legemer. De som lever vil forvandles. Og det står i 1. Thessalonike brev 4, så står det veldig mye herlig. La meg lese det. I vers 13. Vi vil at dere skal vite, søsken, hva som skjer med dem som er sovnet inn. Jeg fikk akkurat budskap i dag om at en tante av meg hadde sovnet inn. Dere skal jo ikke sørge som de andre, så de som er uten håp. For om Jesus døde og stod opp, og det tror vi, så skal Gud også ved Jesus føre dem som er sovnet inn sammen med ham. Dette sier vi dere med et ord fra Herren, vi som fremdeles lever og blir igjen her helt til Herren kommer, skal slett ikke komme før dem som er sovnet inn.
For når befalingen lyder, når erkeenglen roper, og Guds basun høres, da skal Herren selv stige ned fra himmelen, og de døde i Kristus skal stå opp først. Deretter skal vi som er igjen og ennå lever, bli rykket bort sammen med dem i skyene for å møte Herren i luften, og så skal vi være sammen med Herren for alltid. Trøst og sett mot i hverandre med disse ordene. Det finnes ingen religion som har det budskapet her. Det finnes bare noen forestillinger om et nirvana og en at du går opp i en høyere bevissthet eller et eller annet tenkt ut av mennesker. Men vi skal få oppleve virkelig dette at Kristus selv skal stige ned, og vi skal få møte han i lufthimmelen. Og da får vi nye legemer som gjør at vi kan se, og vi kan høre, og vi kan sanse. Og det som er det sterke med dette nye legeme, det er i motsetning til vårt jordiske legeme, så vil det nye legeme være fullkomment. Alle syndefallets preg er for evig borte. Ingen sykdom eller alderdom, ingen handicap av noe slag, men et herlighetslegeme som tåler glansen av Guds herlighet. Står i 1. Johannes brev 3, vers 2, at vi skal se Jesus Kristus som han er, og vi skal få et legeme lik hans. Det er her det taler Paulus om i Rombrev 8, og han kaller det for legemets forløsning. Det er inkludert i frelsen, at en dag så skal vi ikke bare få oppleve å få en frelst sjel, en frelst ånd, men vi skal få et nytt legeme, et herlighetslegeme. Det er en del av barnekåret. Derfor var Jesu tilværelse etter oppstandelsen veldig virkelig. Jesus Kristus spiste og drakk sammen med sine disipler etter oppstandelsen. Han inviterte dem til å ta på han for å konstatere at han hadde et virkelig legeme. Men det nye var at nå kunne Jesus gå gjennom lukte dører, og han kunne forflytte seg uten begrensning. Noen synes det er så veldig med sånn science fiction og se hvordan mennesker kan fantasere, men du skjønner, det her overgår alt sammen. Og det er virkelig. Og det her, det er tale om vår evige tilværelse. For den som er frelst. Livet på den andre siden, det blir like naturlig som det vi har levd her. For det er jo sånn at det evige liv, det er ikke noe vi en gang skal få, men det er noe vi har begynt på her. Og det fortsetter på den andre siden. I Johannes 17 sier Jesus i vers 3, «Dette er det evige liv, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og han du utsendte, Jesus Kristus.» Og den som tror på Jesus Kristus skal ikke få evig liv, men har evig liv. La meg lese 1. Johannes brev 5. Og i vers 13, ja, vi kan ta vers 11. «Og dette er vitnesbyrdet. Gud har gitt oss evig liv, og dette liv er i hans sønn. Den som har sønnen, har livet. Den som ikke har Guds sønn, har ikke livet. Dette har jeg skrevet til dere for at dere skal vite at dere har evig liv, dere som tror på Guds sønns navn. Jeg har tatt imot Jesus, og den som har sønnen, har livet. Du blir ikke frelst på prøve. Når du blir frelst, så får du evig liv, evig samfunn med Gud. Og jeg tror ikke Gud tar det tilbake. Og da er det faktisk sånn at himmelen er vårt egentlige hjem. Denne jord er ikke vårt egentlige bosted. Det er sånn at de frelste har dobbelt statsborgerskap. Når det gjelder mitt statsborgerskap på jorden, så er jeg bare norsk borger. Men jeg har et borgerskap til. Norge er mitt nåværende hjemland, men mitt evige fedreland er himmelen. Jeg er nå norsk statsborger, men jeg er også himmelsk statsborger. Og derfor står det i Filipperne 3:21 som jeg leste, at vårt borgersamfunn, vår borgerrett er i himmelen. Og derfra venter vi også Jesus vår frelse. Det er derfor Bibelen sier det sånn
Jesus sier det i Matteus 6, han sier at dere skal samle dere skatter i himmelen. Du skal ikke være så opptatt med å samle de her på jorden, for det er et midlertidig oppholdssted, men du skal være der evig i himmelen. Og den beste måten du kan være med å samle skatter i himmelen på, det er å vinne mennesker. De som var våre trosfedre, Abraham og Isak og Jakob, det står om dem i Hebreerbrevet 11, at de bodde i telt. De sa faktisk om seg selv at de var fremmede og utlendinger på jorden. La meg lese det vers 9 og 10 i Hebreerne 11. I tro levde han, Abraham, som fremmed i det landet Gud hadde lovet ham. Han bodde i telt sammen med Isak og Jakob, som var medarvinger til samme løfte. For han ventet på byen med de faste grunnvoller, den som har Gud til byggmester og skaper. Abraham så fram helt til Jesu dag, og han så enda lenger, han så fram til det nye Jerusalem. Han var bare på gjennomreise. Han var en pilgrim, han var en fremmed, en utlending. Han var på vei til sitt egentlige hjemland, og det var ikke Kanaan, men det var himmelen. I det 13. verset så står det, i denne troen døde alle disse uten å ha fått det som var lovet. De bare så det langt borte og hilste det, og de bekjente at de var fremmede og hjemløse på jorden. Når de taler slik, viser de klart at de lengter etter et fedreland. Hvis de hadde tenkt på det landet de dro ut fra, hadde de hatt tid til å vende tilbake. Men nå er det et bedre land de lengter etter, det himmelske. Derfor skammer ikke Gud seg over dem, men vil kalles deres Gud, for han har gjort i stand en by til dem. Det var sånn med Abraham at han lot Lot få velge de jordiske ting. Han sa bare bestem du. Du kan få det du vil ha. Vet du hvorfor? Abraham hadde god råd. Han visste at det her var bare midlertidig. Han så fram til staden med de faste grunnvoller. Og jeg skal synge en sang etterpå sammen med Ragnar her. Som en pilgrim vandrer jeg mot himmelen. Og det som er tilfellet med himmelen, det er at det er et beredt sted for et beredt folk. Himmelen er et hellig sted og intet urent, står det, for plass der. De som trives i synden vil ikke trives i himmelen. Du skjønner, det vil være det verste stedet for en ugjenfødt å komme, det er himmelen. De vil ikke trives der. De har trivdes i synden, og da vil de ikke trives i himmelen. Man må ha den rette renhet, og man må ha den rette kledning. Og alt det får de som kommer til Jesus med sin synd og med sin urenhet. Vi synger i en sang, min sorte drakt er blitt snehvit skrud, og jeg står hellig og ren for Gud i kraft av blodet, ja, blodet. I Åpenbaringen 7 så står det om martyrskaren fra den store trengsel og om de som blir som tar imot i den tiden, at de har vasket sine klær og gjort dem hvite i lammets blod. Og i Åpenbaringen 22, 14 så står det, salig er de som vasker sine klær, så de får rett å spise av livets tre og gå gjennom porten inn i byen. Så den renhet som Gud krever, den tilbyr han synderen av nåde å få hos Jesus. Og så likte jeg veldig godt den sangen som ble sunget. For himmelens største attraksjon for meg, det blir å få se Jesus som han er, og takke ham. Bli ikke fornærmet om jeg ikke hilser på deg de første 1000 år. Charles Finney har sagt, jeg er en kristen, for jeg tror på det evige liv. Og jeg kan gå tilføye, fordi det finnes en himmel. Det står i Johannes' åpenbaring, flere steder så står det om en bok som heter Livets bok. Og det er i den boken man må være innskrevet. Det er ikke nok å være innskrevet i en kirkebok eller en protokoll, men du må være innskrevet i livets bok hos lammet.
Det er han som fører inn og har ført inn de. Og hva er da den listen av navn? Jo, det er passasjerlisten til bortrykkelsen. Alle som har navnet der, blir med når Jesus kommer. Og det er lammet som har det, den boken. For det er han som har åpnet muligheten for deg og meg til å komme til himmelen. Jeg har tenkt meg til himmelen, og jeg er klar til å dra. Det blir ingen tragedie, skjønner du, å forlate denne jord. Nei, nei. Det blir en forfremmelse. Forfremmet til herligheten. Jeg synes det er veldig sterkt og herlig å leve her sammen med Sigrun og ha barn og barnebarn. Men jeg går ikke og gruer meg til den dagen Jesus kommer. Jeg gleder meg. Jeg håper du er klar. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud. Tro på meg. Tro på det du har hørt i kveld. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg da sagt dere at jeg går og vil gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått bort og gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, så dere skal være der jeg er. Det blir som himmelen for meg. Jesus, jeg vil gjerne takke og prise deg for at jeg kunne få være med å dele dette dyrebare med denne forsamling i kveld. Takker deg for det at det er et virkelig sted som heter himmelen. Priser deg for mine foreldre, de er hjemme i paradis. De venter på den dagen da du skal komme for å hente dine, og vi skal reise sammen hjem med nye legemer. Jeg behøver ikke å kontakte dem nå, jeg vet de er hos deg, men jeg vet en dag skal jeg se dem igjen. Vi som var sammen her og hadde så mange rike feststunder på jord, vi skal fortsette i himmelen i all evighet. Priser deg for det. Er det noen her i kveld som ikke har billetten til himmelen, så er det noen få i kveld, for billetten er Jesu blod. Jeg takker deg, Herre, for det at vi kan få se framover i en tid hvor det er så mye uro, og hvor det er så mye nød, så kan vi se fram til det du har lovt oss, nye himler og en ny jord, hvor rettferdighet bor. Takk for det håpet som en kan få ha. Takk for den forventningen som en kan ha. Takk for den inspirasjonen som det gir til å være med og vinne så mange som mulig. Så det blir veldig tomt i helvete, og det blir veldig mange av de vi har ledet og bedt for. De blir i himmelen, de kommer dit, priser deg. Det er hva du vil, og det er hva du kan gjøre, også her i kveld for noen. Og jeg ber om at vi må ha dette med oss når vi går ut igjen i dagen, så har vi det for øye. Jeg er på vandring til himmelen.